rundt i skogen? Bruke speiderkniv. Gjør akkurat som oss andre, speidere. Vi gjør helt noen andre ting enn her nede. Å være mest inne og ikke noe ute. De går kanskje i forskjellige landskaper, da. De går kanskje opp i fjell og sånt. Nær er det ikke så mye fjell. Den som har gått der lengst. Men sier først det de skal si, og så sier de det ut. Eller den som har mest peiling. Ja, kanskje det. Eller begge deler.